Dette her jo nummer en topic i Norge akkurat nå. ja. Si det mildt, og det har vært en god stund. Og... Globalt kanskje også, faktisk. Ikke sant? Mm. Men hva synes du om nivået liksom, på debatten når det kommer til personal fra strømpriser til... Vi skal jo snakke mest om kjernekraft i dag, da, ja. Men altså... Du følger jo med mer enn de aller fleste, og kan veldig mye om det her. Altså, hva synes du om nivå, og hvor langt har vi kommet liksom, i debatten? Går det liksom, i riktig retning, eller er det for steile fronter? Ja, altså, jeg tenker det går absolutt i riktig retning i forhold til at, ja, for mitt inntrykk at flere og flere folk begynner å skjønne hvordan, hva jeg skal si, en del ting henger sammen. Da. Det synes jeg positivt, men... På det offisielle Norge har jeg sånn her sagt, så er det enda mye sånn, hva jeg skal si, ja, myter og halvsannheter og ja, veldig upresist da. Ja. Ja. Det er noen eksempler på det, eller skal vi kanskje ta det litt sånn suksessivt etter hvert, ja, disse mytene og sånt? Du hadde et veldig bra foredrag du hadde ut på Facebook-pagen din, så jeg. Ja, takk for det. Som var fin research til dette her. Jeg tenkte sånn, når jeg satt og gjorde min egen research i går, så føles det litt ut som hele verden er på vei mot kjernekraft, bortsett fra Norge, Tyskland og Sverige. Ja, og, ja, men det, hvis du ser på tallene der nå, Kina har jo signalisert kanskje så mye som 150 anlegg. Ja. Det er jo en enorm mengde. Frankrike 14, UK varierer litt, men la oss si 6, og nå har de puttet 30 milliarder pund på bordet. USA, der er det jo på mange måter, du må litt ned på statsnivå, ulike stater, men mange av statene har jo nå tatt grep ved å fjerne sånne der lover, som har på mange måter faktisk hindret utbygging av kjernekraft. Ja. Det er vekk. Japan har snudd. Russland satser jo ufortrødent, som det har gjort i mange år. Ja, i Sverige har jo en god del, hva skal jeg si... LinkedIn connections der, og vi diskuterer mye der, og der er debatten også begynt å snu. Mm. Jeg tror svenskene kommer til å snu helt på kjernekraft. Og da er vi, det er litt sånn som du sier, det er vi også, og noen politiske krefter i Tyskland da. Og jeg vil jo si at veldig mye av det er jo egentlig ideologisk basert. For hvis du ser på tallene og vitenskapen, så er jo konklusjonen egentlig gitt. Hva sier den? Nei, så vi kjører ikke utenom kjernekraft. Heller ikke Norge. Må huske på at når vi sier vi skal redusere klimautslippet vår med 50% på fastlands-Norge, så betyr det en enorm mengde energi. Det kommer så klart an på hvordan den konverteringen blir gjort, men det kan jo bety... Jeg skal se litt lenge siden jeg regner på det. Jeg tror jeg kom frem til at det kan bety en plass mellom 150 og 200 terawattimer med energibehov. Mm. For det i dag er dette nemlig termisk, og det termiske tallet er vel i større sånn, hvis jeg husker at det er en plass mellom 60, 70, 80 terawattimer termisk. Men det kan ikke du bare konvertere rett over til elektrisk effekt. Det kommer an på hvordan du gjør det. Mm. Og når jeg regnet på disse tallene, så gikk jeg via grønn ammoniak da, bare for å bruke en konkret energibærer som i dag er ofte diskutert. Og da blir det stortall. Altså. Vi må doble strømproduksjonen vår sånn røffelig. Altså, men snakker du om Norge da, eller hele Europa? Ja, Norge. Og for så vidt, for Europa trenger kanskje enda. Nei, ja. Nei, tallet for Europa er mye verre. Ja. Men hva skjer nå? Ja. Når russerne bare er sånn, nei, nå skrur vi bare igjen krana her. Altså, kan det hende at vi rett og slett ikke greier å forsyne Europa med nok strøm? Og hva skjer da? Hva vil skje da? Det vil jeg tro er veldig sannsynlig, og da kommer det an på hvordan han reagerer. Jeg håper at de har nok guts til å kjøre rullerende blackouts. Det jeg er redd for er at han kommer til å på mange måter unngå situasjonen til systemet
faktisk får en reell blackout, sånn som vi hadde bort i Texas. Ja, hva skjedde der? Nei, det var jo en det kom egentlig to vinterstormer, men det var ikke sånne vanlige stormer med masse vind. Så det som skjedde var vindproduksjon datt ekstremt. Temperaturene sank, så det ble kaldt, og derved forbruket gikk opp. Vinteren i Texas har normalt vært ganske mye vind, slik at mange av gassanleggene var ikke vinterisert, fordi at det hadde jo ikke lønt seg i fortiden, fordi at de fikk ikke produsere likevel. Og når de da begynte å kjøre i gang en del av gassanleggene, et forsøk på å redde det her, så feilet jo de også så klart, på grunn av at de var ikke vinterisert. Og Texas mistet altså en tredjedel av kraftproduksjonen sin. Resultatet 246 mennesker som frøs ihjel, og skade for en 2,5-3 tusen milliarder kroner. Jesus. Mm. Altså, men det skjer jo også noe med infrastrukturen, det var vel Jon Hustad, eller hvem faen var det han snakket om det? Nei, det var han, Eivind Sahl, ja. han sa at du må huske å spørre Jan om dette her. Så sa han at forklare, altså, hva er det som skjer med ikke nettverket, men transformatorer og switch. Altså, hva skjer med nettet, og hva skjer med infrastrukturen, og så på en måte med sånne blackouts, for det er også problematisk. Ja, altså hvis du får en direkte utkobling, en kjapp utkobling, så er det som en lysbryter. Det er klart, det kan jo skade nok utstyr ved å gjøre det, men i det hele tatt, det er ikke noe sånn kjempeproblem da. Problemet oppstår når systemet får for lite energi inn, og så faller for eksempel frekvensen, og den er jo sånn som her rigget på 50 hertz. Og da, hvis den da synker ned, eller så den synker til 49,5, 49, som for oss kan høres lite ut, men det som skjer er at det er en god del utstyr, vil da på mange måter fortsatt prøve å holde seg gående, altså det slår ikke seg av, og så blir det sakte men sikkert ødelagt. Ja. Og da når strømmen kjører på igjen, altså eller at vi går opp til 50 hertz, da fungerer ikke det, det er ødelagt. Jeg så nå 8. januar 2021, han Herbert Saurug la ut det gjaldt Østerrike, for da 8. januar i 2021 så var Europa nesten på en blackout, en sånn ukontrollert blackout som Texas opplevde noen få uker senere. Og da, men det er klart det heldigvis å stoppe det, men det var en del minutt med noen 49 hertz, og da ødela de utstyr på flyplassen i Wien, dette han som lagt ut, for cirka 2 millioner euro. Ja, og da fikk de redda situasjonen. Ja. Ja. Og det som kan skje da, er at du får masse kraftelektronikk, som vi kaller det til som samlebegrep, som blir faktisk ødelagt. Og med dagens supply chain-situasjoner, og du skal kjøpe nytt sånt hvis det ikke er på lager, det kan ta veldig lang tid. Deler av Texas er for eksempel enda ikke opp og går. Yes. Mm. Og hvor lenge siden var det nå? Det er over et år siden. Yes. Men altså, når vi snakker om blackout i praksis, altså, da er det sånn at vi mørklegger for eksempel altså, en hel by. Altså, ja. Da er hele byen helt fullstendig mørklagt. Ja. Og som han sier, Herbert Saurug, det er jo han jeg leser mye av, og jeg kommuniserer med han også på LinkedIn. Da. Så du må regne, hvis du har en sånn type blackout, altså den verste typen, så må du regne med i hvert fall minst 14 dager uten strøm. Mhm. Altså det, men hva tror du, men i Europa så spår du at det her, det er veldig sannsynlig at det kommer til å skje, men kan det skje i Norge også? Ja, altså igjen for å bruke han da, han skrev jo allerede for 2 år siden at innen 5 år så kommer vi til å få en pan-europeisk blackout, altså en stor en, hvis dagens policy-linje har blitt fulgt. Ja. Og det var jo da vi hadde, skal vi si, relativ kontroll da. Ja. Og sånn som vi nå ligger med de supply chain-problemene han har på gass, og han har også nå ganske lite vind, der er jo et fenomen som vi kaller global stilling. Så jeg vil si det at det er ganske stor sannsynlighet for at vi får en blackout i Europa, og da er det spørsmål hvordan vi er i Norge, og vi har jo nå da prestert å tømme våre vannmagasin så grundig, at jeg tviler på at vi kan holde noe særlig stand lenge. Slik at vi kan fort bli dratt med i dragsuger. Ja.
Ja, det är ju fint för de som jobbar i kraftbranschen. De har ju hörde de har massa fina styrmöten på Mauritius och en god stämning så de ja. Så de blir väl inte här någon blackout när så där vill de ner på ett fly ner på ja, ja. Kanske de tur inom den här skällen och ja, ja, ja. Slappa lite. Ja ja ja. Nej, alltså det är en väldigt allvarlig sak då. Ja. Så det och vi måste huska på att 20% av landets hushållningar är kun ström som uppvärmning. Och det betyder ju också att det att köra rullerande blackout, alltså det kontrollerat koppla ut en del kunder, det är inte bara det heller. Och så kan det såklart ta sig när vi ska koppla ut några bedrifter. Ja, ja, okej. Okay. Men ska lite verkligen munna så måste man då i så fall koppla ut en del stora förbrukare och eventuellt väldigt många bedrifter. Men detta här må ju vara kroken på dörren för elektrifiering av sockeln. Jag kan skönna. Ja, och i en sån situation så syns det helt fantastiskt att vi klarar att sitta och seriöst diskutera elektrifiering av sockeln. Ja, det är faktiskt surrealistisk diskussion av som man bevittnar i enkelt sammanhang i Norge då. Och så är det sån hvis man da begynner å snakke om at hvis vi ikke skal vi se litt på dette her med elektrifisering av sokkelen, så er det sånn, ja, men, okay, men har vi med en klimafornekter å gjøre borti hjørnet her? Altså, er, det, ja, ja, er det det du prøver liksom, å si mellom linjene her nå? Så er det sånn, nei, så det er akkurat så på en måte sånn der sånn innvandrer covid-19-vaksine, og nå er det på en måte liksom, klimafornekting. Det er de tingene der, du får sånn merkelapp hvis du bare stiller noen og har spørsmål, så er det sånn, nei, men hva er det vi har med å gjøre her da? Ja. Nei, altså igjen ett väldigt bra intervju om han Vaclav Smil, han är kanske den främste världen inför energi då med LA Time, alltså Los Angeles Times, och han säger ju det att den typen dekarbonisering som idag blir diskuterat i media är ren och skär fantasi. Ja. Hur då? Nej, alltså tidsskalan är fullständigt orealistisk. Och igen, visst vi ser på renewable energy då som så här har vi nog brukt 20 år. Vi är svidda av 2700 miljarder dollar och vi har skiftat renewable fossil bröcken med hela 3%. Wow. Från 0 till 3. Ja. Och så snackar vi då om 50% in 2050. Ja. Med dagens policylinje det är inte möjligt. Det kan jag säga här och nu. Jag genomfört ett grundigt studie på Irland också och så på vind och gas kontra regngass. Mm. Og hvis du kjører vind og gass, så vil du få til kanskje 15, kanskje 20% reduksjoner av life cycle emissions, altså utslipp gjennom hele livsløpet på utstyr og alt det der. Men det er jo alt for lite. Og faktisk, Irland er jo da den kraftsystemet i verden som er høyest andel av vind på egen grid, alltså så kallad synkrongrid, det vill säga de är ansvarig för egen stabilitet. Du kan inte sammanligna Danmark för att de uppnår stabiliserande tjänster från både Sverige och jag för Tyskland. Och när de är då Irland är uppe i 60-70% vindandel på enkelte dagar. På årsbasis så ligger de likväl ner på något över 30 och på utsläpp 15-20. Mm. Och så ska vi då få till ett sån type kutt. Det kommer aldrig till att ske. Och därför så heter då den artikeln som är publicerad i Applied Energy: Wind is not sustainable when balanced by fossil fuel. Ja. Det är inte möjligt. För det är verkligen för mig sån jag vet inte om du såg den Dags 18-debatten med Johnny Hesthammer, en från Naturvärnförbundet och en som har så jobbat på det här kärnkraftverket i Norge som jag husker var på Kjeller, var det det? Ja. Ja. Og det slo meg med representanten fra Naturvernforbundet at altså, det er så snudd på hodet her at altså, som en naturaktivist eller for å verne naturen, så tenker jeg sånn, da er det all form for inngrip i naturen må jo være på en slags grunnleggende holdning at det skal vi unngå. Ja. Og så har vi da vindkraft, som på en måte er så raserende for naturen, for mennesker, for dyr, for dyreliv, og det er enorme kostnader og mye utslipp for å bare lage disse store maskinene. Hvem skal ta de ned når liksom, de er ferdige? Og, kontra dette her liksom, da, med
dette her med hvordan de greier å snirkle seg rundt denne atomkraftbiten, at man setter dette opp mot hverandre, så er det sånn, herregud, hva er det vi egentlig driver med her? Mm. Altså den ene tingen, det er bare positive ting med den ene tingen, og så er det masse negative ting med vindkraft sånn, i forhold til naturinngripen. Jeg skjønner ikke, altså, hva er det man vrir sin egen logikk rundt liksom, faktaene her? Ja, og det har jo vært lenge kjent. Altså, i alle fall den tidligste publikasjonen jeg la oss på, det var vel i 2005-2008 eller noe sånt. Hvis du punkterer en myr, og da må være 1 eller 2 meter dyp eller noe sånt, for å bygge fundamentet til et vindkraftverk, da vil klimautslippet fra det vindkraftverket aldri gå positivt. Fordi at myra da kommer til å slippe ut masse CO2 som den er lagret på i kanskje tusenvis av år, eller i hvert fall i hundrevis av år. Mm. Så det er jo bare en faktor. En annen faktor som vet om er jo det at for å utvinne mye av de materialene som han bruker i permanentmagnetene og en del andre komponenter på vindmøllene, så er det store miljøødeleggelser. Ikke her i landet, men i andre plasser. Mm. Og til og med, jeg så her nå, det var et artig poeng også. Jeg tror det var noen som har regnet seg ut til at i hver vindmølle så er det ca. 800-900 kilo med produkt fra fossilindustrien. Ja. Og det er liksom da du må begynne å spørre deg selv, altså, her skal vi bruke vindkraft for å fortrenge fossil energi, og så skal vi være avhengige av fossil energi industrien for å likevel klare å lage det. Så det er litt sånn merkelig da. Hvis du ser på kjernekraftverk, så er det stort sett betong og stål. Og så er det så klart en del sjeldne metall der også, zirkonium og litt andre ting. Men hvis du ser på mengden energi du får ut av samme materialmengde, og det er det dette koker ned til etter enda det, for det at her er ingen energikilde som ikke har negative konsekvenser. Mm. Altså, den må vi bare slutte å lulle oss inn i. Og da må det beste være å ha en energikilde som gir minimale påvirkning på naturen, og så produserer maksimalt med energi. Det arealaspektet synes jeg også er et viktig poeng, at hvor mye mindre plass et kjernekraftverk tar kontra alle disse naturinngripene som da gjerne skjer på liksom, de fineste stedene vi har liksom, langs landet, og som er om ikke irreversible, så skal det fryktelig mye til for at disse tingene blir tatt ned, og ting blir som det var. Altså, naturen tar jo selvfølgelig over med tidens tann, men altså, det er jo likevel sånn, se for at hvis du og jeg var liksom, miljøvernaktivister, så greier vi å få oss til liksom, sånn, ja, men disse vindkraftmastene her, de hugger ned litt ørn og litt og sånn, liksom, men det er verdt det. Det er verdt. Ja, ikke sant, det er jo helt vilt, men hvis vi går til Tjekkia for eksempel, så er det en artig reportasje. Der er 33 vandrefalkunger som i sommer har vokst opp på toppen av kjøletårna på disse kjernekraftverkene. Ja. For da er det søtt ut sånne kasser til deg, så de kan bygge reier inn i. Og opp på disse kjøletårna, det er jo høyt og fullstendig trygt. Mm. I motsetning til da, vindturbiner som dreper en god del fugl. Mm. Ja. Hva til liksom det her virksom, altså, det er, altså, på et politisk nivå, det er kanskje ikke det vi skal snakke om her, men jeg får et inntrykk også at det er en slags konkurranse hvor da det grønne skiftet har da ekstremt backup av investorer og lobbyister som jobber for seg, mens kjernekraften er liksom mer sånn type forskere, personer som deg selv, som bare sitter som bare forteller hvordan ting er, men som på en måte ikke har noen økonomiske interesser i det. At det er sånn at det grønne skiftet bare kupper både diskusjonen og utbyggingen og tempo, og så sitter vi bare sånn, faen, får vi ikke alle de pengene vi som har bare, Jon Hustad sa, tenk liksom, vi hadde brukt alt overskuddet for alt den strømmen vi selger nå, og tjener så staten tjener uhorvet mye penger på. Vi kunne bare bygge masse kjernekraftverk for hele pakka, så hadde vi jo løst det her greiene her innen 15 år eller sånn. Ja, og ja. 10 år? Ja. Hvis du ser på Hinkley Point C i UK, da, som er jo da et anlegg som nå er snart ferdig, og legendarisk for sine høye investeringskostnader. Ja. Hva det er bikket nå, 220 eller 250 milliarder kroner. Ja. Og det er jo så klart masse penger som da motstanderne sier, uten tvil. Men så må du se hva du får for det. Og ironien oppi dette her er jo at Tyskland har nå brukt ca. 5000 milliarder kroner på renewables, hvorav 4000 er rene subsidier.
Hadde de brukt det beløpet, så kunne de faktisk bygd 20 Hinkley Point C-anlegg. Og hvor mye? Og ja. Den tyske strømforsyningen hadde vært 100% fossilfri. Case closed. Ja, det helt sprøtt å tenke. Ja. Da kunne Putin gjort hva han ville med gass. Da, altså, det har ikke hatt noen konsekvenser. Mm. Men vi er ikke i mål enda, da, bare så det er sagt. Da, for det som gjenstår å løse i Tyskland, da, er da primary energy-delen, som i dag er fossil, altså gass til oppvarming, biler og alt det der. Ja, ja. Som er et enda vanskeligere spørsmål. Men i alle fall, hadde du hatt 20 egentlig på en C, så kunne du også produsert... det klarer ikke å ta i hevde, men mange millioner tonn hydrogen kunne du lage som biprodukt, så gjort at du da kunne ha for eksempel grønn ammoniak som biprodukt, og da kunne du avkarbonisert store deler også av dagens primary energy i Tyskland. Så landet hadde vært i en helt annen situasjon enn det er i dag. For samme mengde penger. Det er helt sprøtt å tenke på også, og men var det snakk om at Tyskland skulle stenge kjernekraftverkene før Fukushima? Ja, altså det var jo Fukushima som gjorde at du fikk dine avstig, og egentlig, jeg skal se noe, det kanskje var Tjernobyl. Men, men var de noe særlig misfornøyde med sin egen kjernekraft før Fukushima? Jeg mener, jeg har hørt, liksom, eller erindret at, altså, at Fukushima var liksom det, nå tar vi det ned før det, skjer, før det samme skjer her. Da. Stemme, det var det. Tyske kjernekraftverk er jo veldig bra. Sikkert, jeg mener det var Fukushima, ja, og da fikk de jo denne avstig-policyen, som da senere blitt rebrandet til energivende. Da. Mm. Men det var primært faktisk å få vekk kjernekraft, og igjen, bare for å se på tallene der, da, hadde de i dag hatt de anleggene som de hadde for noen år siden, så hadde de hatt 130, tror jeg, terawattimer mer energi inn i den tyske griden. Mm. Så, det er, hele Norges produksjon. Dette bringer oss inn på, hva er denne skepsisen til kjernekraft? Hvilke argumenter man har, hva bunner skepsisen ned i, og hvorfor holder man dette her tilbake igjen? Og, som Fukushima, ja ok, ja. Det er en reaksjon på det, men det må jo også være en argumentasjon bak på at dette her trenger vi ikke, dette skal vi ikke ha, dette bygger vi ned, ja. Så gjør vi dette i stedet. Altså, hva er skepsisen til kjernekraft? Nei, jeg er sånn, når jeg er ferdig rundt og holder litt innlegg og sånt, altså, jeg tror nok at stråling rent psykologisk er noe som folk føler seg utrygg på, og det er klart, vi har jo hatt mange medier i Vesten spesielt, som har, sorry to say, altså, bare publisert masse svar da, om stråling, så gjør at folk har all grunn til å være veldig redd. Og da er jo en stor jobb her nå, det er jo faktisk å nå komme med mer informasjon. Så gjør at folk kan få ting i perspektiv. For eksempel det når du får en langdistanse flytur, så får du en ganske bra dose fra verdensrommet, faktisk. Mm. Når du går på fjellet, så får du fra bakken. Altså det er mange sånne naturlige kilder som er langt, langt kraftigere enn å bo ved siden av et kjernekraftverk, for å si det mildt. Mm. Så det tror jeg det ene. Det andre er der det har laget en link mellom kjernekraft og atomvåpen. Og den, altså klart rent teknisk er det mulig, men det er en forferdelig dyr måte å lage atomvåpen på og først bygge kjernekraft. Fordi at, husk på atomvåpen, og nå snakker vi om sånne litt enklere, de ble utviklet 20 år før kjernekraften. Slik at det, du trenger ikke kjernekraft for å lage atomvåpen. Absolutt ikke, altså. Det er bare tull. Og det tredje faktoren som jeg av og til hører, eller ganske ofte, det er dette med lagring av, jeg kaller det restmaterial, da. Og grunnen til det er at når du tar såkalt avfall fra en lettvannsreaktor, så inneholder det mer enn 90% av restenergien. Ikke sant? Sikkert det. Det er derfor en del land ikke bare kvitter seg med etter det der. Det er jo fordi at det er enorme energimengder som igjen er det materialet. Faktisk mye mer enn det som har blitt tatt ut. Mm. Men hva som skjer med det er jo da også, og der igjen har jo media skapt inntrykk om at det er så masse avfall. Ja, og da bruker jeg vise noen bilder. Og det er klart at det, sånn som her på Telenor Arena, den hadde kunnet tatt cirka
2-3 ganger alt kjernefysisk sivilt avfall som USA har produsert siden 60-tallet. Ja. Ja. Og fra det så har de produsert cirka 900 terawatt-timer i året. Mm. Nei, vent nå. Ja, den ikke helt sikker på. Kanskje det var hele griden det. Da blir det 200 terawatt-timer i året, cirka. Vi får se kommentarfeltet etterpå. Ja. Vi er arrestert, så det sitter noen takknusere der. Ja, nei, altså dette er fort ut å sjekke, men jeg klarer ikke å ta det sånn. Men i hvert fall, det er veldig store strømmengder. Men det som er interessant er at i den restenergien, så er jo det faktisk så mye strøm at du kunne dreve USA med dagens mix i griden i 300 år. Mm. Eller du kunne dreve USA fullstendig på nuclear i 60 år. Eller du kunne dreve Norge i nesten 2000 år. Ja. Og det er klart, du kaster ikke sånne verdier. Men det som, da har dette blitt presentert for folk som at dette er et kjempeproblem å lagre dette her. Det er jo ikke det. Og nå er jo Finland til og med laget et ekstremt bra geologisk lager, som garanterer 200 millioner års stabilitet. Og da hjelper det også å vite at hvis du tar ut fuelet fra en lettvannsreaktor, etter 40 år så er det cirka 1 promille igjen av strålingen. Men så kommer da utfordringen. Han er en veldig lang hale med lav promille. Med lav promille. Det var godt å høre det var lav promille. Ja. med veldig lav stråling. Er det mye drikking blant kjernekraftene? Det vet jeg ikke. Med alkoholproblemer. Ja. Der slapp det ut. Nei, så du får en lang hale med veldig lav stråling. Og fordi kravet er så ekstremt sterke, så må du ta med dine lange halen. Selv om halen i seg selv er jo da faktisk mindre enn en god del av bakgrunnsstrålinga og sånt vi har rundt oss. Da. Mm. Men dette er regelverk, og regelverket er jo blitt kraftig kritisert av blant annet Calabrese fra MIT, en veldig anerkjent professor in toxicology. Mm. Han og mange flere jo beskriver hele regelverket som, ja. Men var regelverket bunner det ned i fra 80-tallet, da, eller? Nei, før. Før, ja. Altså, ja, for før liksom, de store, så ser det så. Og hvis det var noe, hvis det var noe som helst debatt på 80-tallet om liksom, skal man gjøre noe med disse lovene og reglene, så kommer Chernobyl og sånn, nei, vi tror vi lar det ligge litt. Ja, ja. Ja, ikke sant? Altså, vi hadde jo hatt Three Mile Island-ulykka, som var vel i 79, tror jeg. Ja. Ikke sant? Og det er klart, den skapte jo en god del debatt i USA, og førte til innstramminger på en god del regelverk. Hvordan Chernobyl påvirker amerikansk kjernekraft, det vet jeg faktisk ikke helt. Men jeg vil tro at det igjen medførte regelinnstramminger, og igjen da ved Fukushima. Selv om da ingen av disse ulykken der er like. Da. Men det er ofte sånn som forsvinner når de store rikskanalene skal publisere ting. Ikke sant? Og forsvinner alle sånne nyanser der. Og sånn som Three Mile Island, det var jo, det kunne ha gått galt, ja. Og de erkjenner jo det at det var langt fra en situasjon de ville ha. Men de fikk jo kontroll på den, og det skjedde ikke noe utslipp. Chernobyl var jo en steingammel reaktorteknologi, generasjon 2, tidlig generasjon 2, med designsvakheter som du ikke finner i noen som helst vestlige reaktorer. Ja. Synes du om, så du tv-serien, eller? Nei. Har du ikke sett den? Nei, jeg har ikke det. Nei, gud bedre. Jeg vet ikke om jeg orker så. Men det er så godt lagd. Ja. Altså, det er virkelig, det er noe av de sånn, noe av de absolutt, absolutt beste miniseriene jeg har laget noen gang. HBO som står bak. Og, ja. Altså, det er drama fra Ørstilling. Men fakta. Ja, altså, jeg tror også, jeg tror ingen har greid å ta den noe særlig på fakta eller på realisme. Nei. De har vært ekstremt nøyaktige der. Ja. Det er jo veldig bra hvis det er det. Ja. Så det er jo, de snakker på amerikansk eller på engelsk. Da. Så det er jo så helt sånn bunnrealistisk er det jo ikke. Men hvem er det som går? Stellan Skarsgård som er med der, faktisk. Ja. Men knallgod. Den må du se. Altså, den er ikke hverken faktavond, eller, den er virkelighetsvond da, selvfølgelig, men den er ja, da, det er mektig, klart. Mektig bra. Men ikke sant, altså, vis med den industrien som ikke har hatt noen større ulykker. Ikke sant, altså. Vi må huske på, hvis vi ser på tallene nå på Chernobyl, så er vel
av de som confirmed, så det vel, jeg tror det 59, og da inkluderer de 15 barn som døde av sånn, hva heter det, skjoldbruskkjertelkreft. Yes, yes. Det var 600 som fikk det, men det er veldig god prognose på den kreften der. Og så har da Verdens helseorganisasjon sagt i 2011, var det vel, at det kan bli en overrepresentasjon av kreft i området på kanskje inntil 4000. Mm. Men det er jo en ren sånn statistisk sak, og så vidt meg bekjent, så er ikke det noen som er klart å påvise den da, sånn det er jo såkalt en mulighet, og vi kan ikke si noe før folk har levd sin naturlige lengde da, for å se. Men uansett da, la oss si 100 da. På norsk sokkel så har vi mistet 300. Alexander Kielland ulykka alene var vel 140, kan det stemme? Jeg husker ikke helt. Slik at ulykker skjer, men med en gang det skjer noe på et kjernekraftverk, da blir liksom media laget enormt styr ut av det. Selv om det kan være fullstendig uviktig, sånn rent faktisk. Da. For eksempel hvis en sånn liten uran... pellet som er inn i fuelstaven her nå, sprekker for eksempel, så blir jo det rapportert. Ja. Det er ikke noe praktisk å si, annet at de må vite om det, og det er klart de kan ikke ha for mange sånne. Ikke sant? For det går på den strukturelle integriteten på fuel. Og det er jo derfor det, når du, de får bare ta ut 5-8% av energien i fuelet. Da. Det er på dine strenge sikkerhetskraver rundt fuelstavene. Men det er underlig hvordan vi setter opp disse tallene her. Altså, sett på liksom hva kullkraft, hva det medfører, ja, og disse ulykkene og sånt. Men det er nok dette aspektet her med at med en gang det er atomkraft og stråling, lekkasjer, ja, ja, så er det at det går utover, kan gå utover sivilbefolkningen. Ja. Men så lenge det liksom går utover industriarbeidere, eller de som, på en måte, menn som jobber på disse tingene her, så er det ikke så jævla nøye. Det er bare sånn, hvis det kan gå utover liksom, sivilbefolkningen, barn og kvinner, altså den type ting, da er det sånn, hvis liksom, det er jo, alt av dødsfall er jo tragedier. Men at det liksom, det at det dør, du hadde jo en veldig flott... graf i det foredraget ditt, hvor du snakker om sikkerhet og dødsfall og risiko rundt de forskjellige typer kraftformer vi har, og det er sånn, altså kjernekraft lå jo vel nest sist på listen der, med sånn bioenergi, tror jeg, lå helt nederst, og helt på toppen så lå jo da kull, kullutvinning, eller så lete etter kull, og så bare tenk deg hvilket umenneskelig arbeid det er som jobber i disse gruvene her, varme, skittent, og disse enorme liksom, dødstallene. Det er liksom på en måte, det er ikke så interessant. Nei. Med en gang, det er på en måte sånn, det er... Nei, du vet altså, det har blitt beregnet det, at Tyskland før de nå stengte ned disse siste kraftverkene sine, så var det en overrepresentasjon i den tyske befolkningen av død på grunn av kullkraft på ca. 1100 i året. Altså 1100 medarbeidere som døde i... Nei, ikke medarbeidere. Befolkningen generelt. Befolkningen? På noen luft... Og på luft, ok. Ikke de som jobber i selve gruvene. Nei, det kommer eventuelt i tillegg. Ja, det var en liten... Ja, ok. Det skal på toppen. Akkurat, ja, ikke sant? Og det, ja, det er jo interessant hvordan man også... hvordan de tallene der liksom vektes opp mot hverandre. Og du hadde et litt artig poeng der. At det, var, altså det er jo også faktisk, det man glemmer på liksom at det vakreste som finnes i hele verden for oss nordmenn er jo vannkraft. Og det er på en måte, det er jo det er bare sånn, legge på litt grigg det i bakgrunnen også, så har du spått at det finnes jo ikke noe nyligere enn norsk vannkraft, men det skjer jo dødsfall med sånne vannkraftverk også. Ja da, og det største kraftkatastrofen er jo skjedd med vannkraft da. Demning som brast i Kina, og det var vel 100 000 som døde. Men vi har også hatt det i Europa, Vajont-ulykka i Italia, det var vel i 1963, tror jeg. Tallet varierer, men en plass mellom 1500 og 3000 som omkom. Det var da en sånn jordskred som gikk ned i et vannkraftbasseng og fikk en flodbølge som for over vannkraftkanten og for nedover en dal og tok med seg 7 landsbyer. Jesus. Men hvordan var det den listen igjen? Det var kull som lå øverst. Ja, brunkull, svartkull.
Ja, og så var det, var det nedover på listen videre? Ja, det er klart, ja, men det er jo de så klart de tjukke, sånn type heavy fuel oil, og sånne ligger jo høyt oppe. Og, men hva som var på midten der, ja. Vil du tro, der hadde du sikkert vannkraft. For vannkraft har jo hatt disse store ulykkene som har generert veldig mange dødsfall, da. Skal vi gå ut på, vi kan ta og snakke litt om det her med et sånt argument som vi har sett det godt igjen, er sånn type at tre ting, at kjernekraft koster enormt mye, det er veldig lang byggeprosess, og vi har ingen kompetanse på det i Norge. Ja. Alt feil. Ja. Jeg forklarer. Ja. Nei, hvis vi tenker det første, at det koster veldig mye, som jeg sa, altså selv med Hinkley Point C, som har hatt designendringer, som har vært bygd av folk som ikke har bygd noe på 30 år, har jeg sånn her sagt. Og det, ja, det har blitt veldig dyrt. Men hvis han ser på det får igjen av det, og takk vekk da finanskosten, der da det fransk-kinesiske konsortiumet gjorde et briljant forhandlingstrekk, som britterne tydeligvis ikke skjønte, de fikk jo forhandla en 9% return on investment og 1000 milliarder kroner i avkastning. altså det er 50 år med all overskudd på norsk kraftverk, cirka. Hvis du tar vekk det, og sier der du har hatt en fornuftig finansiering, type kanadisk for eksempel, der du bruker en sånn social opportunity cost rate, så ville Hinkley Point C levert strøm til rundt 50 øre kilowatten. Selv med den enorme bommen på investeringene, på grunn av bygd av folk som ikke bygd før og alt sånt. Hvis du ser på den finske, som er jo bedre, fordi at de er bygd bedre, så er jo målet der var jo å treffe ca. 30 øre kilowatten, men igjen på en del problem, så er det steget til 45-ish. Men alle disse her nå er jo anlegg som, hvis Europa igjen begynner å bygge kjernekraftanlegg og begynner å få litt trening på det, så vil jo vi treffe budsjettet mye bedre. Men poenget mitt er at selv med dagens tall, så er ikke det noe dårlig deal, altså. Nei. Husk på at 50 øre kilowatten er veldig mye bedre enn vind og sol pluss balansekraft. For renewable-industrien, når de snakker om kostnader, så hopper de glatt over alt som har med systemkostnader å gjøre. De setter systemgrenser akkurat på utsiden av sitt kraftanlegg. Og det de da egentlig sier er at ja, du kan få kjempebillig vindkraft, og den er veldig billig, den, hvis du er fornøyd med å ha strøm når det blåser. Men det er ikke et moderne samfunn. Sikkert, og hvis vi da ser på Tyskland, som Vaclav Smil har skrevet veldig godt om, Tyskland har altså økt kapasiteten sin på kraftsystemet med 80%, men kraftproduksjonen er kun gått opp med 5%. Og da skal ikke han være store økonomer for å skjønne at dette er veldig dyrt. Og vi ser jo det på priserne, på sluttkundepriserne i Tyskland. Det er jo lagt jamt 2-3 kroner i mange, mange år. Men dette må man ha visst og greie å reise seg frem til lenge før det her har blitt realisert. Ja, det mener jeg også. For dette er jo egentlig ganske basic, da, hvis du spør meg. Da. Ja. Ja. Så hva handler det om da? Handler det om politikk, penger og... Jeg tror dette er mye mer politikk enn realisme, ja. Men det blir jo så klart en spekulasjon. Da. Det blir klimaflyktning. Ja. Det passer også her, jeg orker ikke at denne podcasten skal bli kanselert nå. Nei. 2022, nå har vi så godt i gang, synes jeg, det er sånn faen. Nei, jeg synes ikke at ja, der er store investeringer, men nei, det er ikke ulønnsomt, og det er faktisk veldig. Nå er jeg sammen med en svensk ekspert gjennomført et studie på dette her, der vi ser på amerikanske stater. Og de amerikanske staterne som har nå lavest utslipp, de reduserte utslippene sine med 60%, det er nesten dobbelt så mye som Tyskland, de har satset på nuklear. Og de har priser som en tredjedel av i Tyskland. Slik at det når vi snakker om kostnader her, så må vi hele tiden ta med oss hele systemet, og ikke bare snakke om kostnader på akkurat det vindkraftanlegg, for det er egentlig ganske irrelevant, så lenge du ikke er villig til å ha strøm når det blåser, og sitte i mørket når det ikke blåser.
Ikke sant? Du hadde jo godt poeng altså med at når dette, et atomkraftverk er nedbetalt, la oss si etter 25 år, da, ja. Så har vel fortsatt de har vel en levetid på alt fra 50 til 60-70 år, kanskje? Ja, 80-100. 80-100, ja, faktisk. Ja. Og da har du jo sånn, la oss si at du betaler den ned etter 25-30 år, da. Da er den prisen for den energien du lager, den er lavere enn prisen for vannkraft. Det stemmer, ny vannkraft. Og hvis vi ser i USA nå, så er jo snittrata på de amerikanske kjernekraftverkene er cirka 30 øre kilowatten. Og da tjener det bra penger. Ja. Ja. Så det er et eller annet som på en måte, hva er det som foregår? Hvorfor gjør vi ikke dette her? Dette virker jo så no-brainer. Ja, etter mitt syn er det det. Og da kan vi gå over på dette andre poenget. Det var, du hadde et... Lang byggeprosess, og så var det kompetanse. For det er klart, byggetid driver kostnader. Og det, igjen, for å bruke Hinkley Point C, er jo et godt illustrasjon på det. Da. De har hatt designendringer, og så har de slitt med kompetansen på egentlig europeisk bygging. Var det sånn arkitekt opprører bare i energiverdenen? Eller? ja, nei, det går på alle mulige sånne der standarder. Som, det er klart, når det var, la oss si, jeg kan si forrige kjernekraftverk var bygd, la oss si, bare ta et tall, la oss si det er 20 år da, siden forrige gang noen bygde noe, så blir det en del mambo-jumbo, ikke sant? Og det er det du ser på Hinkley Point C, blant annet. Ja. Men hvis vi ser på byggetid globalt, til de som bygger litt ofte, så er snittet nå faktisk 7 år. Ja. Det er veldig bra. Det er jo veldig fort, da. Ja, det er det. Og du er helt ned i 4-5 år også. Hmm. Og det der da, de små modulære reaktorene kjører veldig bra inn, fordi at de blir jo fabrikkbygd. Og der snakker han da om byggetid på mellom 30 og 36 måneder. Ja. Kineserne gjør vel det på et par uker, kanskje? Nei, det er en del tekniske standarder du skal oppfylle på både sveising og materialkvalitet og sånn som tech-tid. Ja, men det er jo når du har arbeidere som jobber 24-20, så er det gode å være med fortet da. Ja, jo da. Nei, men altså, for å si sånn, jeg var jo administrerende direktør i Misum Bruk, og vi har jo levert en god del av de store trykktankene ut på norsk sektor. Og hvis vi skal bygge en stor trykktank, så er vi fort opp i over et år. Mm. Ja, opp i 2 år også. Ja. Avhengig av hvor tjukk og vanskelig og alt sånt han er. Og type stålkvaliteter og sveisestandarder. Og sånn blir det selvsagt her også. Skikk at det... Men jeg ser for meg at det å bygge, når vi kommer i gang med det her, å bygge reaktorer og anlegg på sånn cirka 2,5 til 3 år, det burde være gjennomførbart. Altså, det eneste måten dette her kan skje på, er at enten Høyre kommer uke til å skje, eller Arbeiderpartiet tar dette her som på. Dette er vi satser på. Og det er jo og sånn som Høyre, partiet Høyre har utviklet seg nå, som jo ser jo ikke ut med partiet i måneder siden. Altså, det, hva er det som foregår? Det er helt vindfeber i Norge. Ja, det er det. Jeg tror nok en del av disse partiene sitter og teller på knappene også, rent sånn politisk, om de skal tørre å heise flagger, for å si sånn. Da. Ja. Men det er litt trist. Så når folk spør meg, så bruker jeg alltid å si at altså, det er vi, folket, som må drive det herfra. Det hjelper ikke. Hvis Rødt, KrF og FRP står sånn, ja, nå kjører vi på med kjernekraft, det backer vi også, så er det, hvis ikke en av de to styringspartiene, så fremtiden kommer til å fortsette å være styringspartier. Ja, det er jo noen annen. Ja, det, men det er jo sånn historisk sett, så er det jo, men det har jo ingenting vært bedre enn at styringspartiene bare falt en gang for alle, men det er vel noe sånt som må til. Ja, det tror jeg, altså i hvert fall med den policyen som i dag er ytre av disse to partier der, så vil det bare bli verre. Mhm. Men hvem kan man stemme på? Altså, det er jo nå lenge til neste stortingsvalg. Da. Det er sånn, jeg føler sånn der, alt det som foregår nå, tenker sånn at okay, dette her kommer til å gi utslag på neste stortingsvalg. Så bare, når er det da? Å faen, det er jo om 3 år. Det er nå vi skulle hatt stortingsvalg. Det valget kom 1 år for tidlig. Ja. Rett før liksom all driten kom. Ja, det er sant det. Det stemmer. Men bare for å ta det siste poeng også, da, som henger sammen med tid og kost, og det er kompetanse. Og der er jo det sånn da, at hvis du går tilbake til da vi fant olje og gass, så kunne vi i Norge cirka null og niks om olje og gass. Så da importerte vi en del fagfolk. Mm. Sant? Og begynte sånn.
I dag, og vi hadde ikke penger heller, i dag så kan vi ganske mye, og veldig mye relevant faktisk, innen olje og gass, på materialsiden, sveising, i sånn prosessstyring. Vi har blitt veldig mye bedre på prosjektledelse, og der er mange andre ting også innen kjemi og andre områder. Mm. Så vi har i dag veldig mye sterkere kort i forhold til kjernekraft enn det vi noen gang hadde i forhold til olje og gass på 70-tallet, eller slutten av 60-tallet. Jeg skjønner ikke argumentet. Sånn type, nei, det er et merkelig argument. Altså, nei, vi kjører ikke noe, vi skal ikke ha noe oljeproduksjon i Norge, vi har ikke kompetansen. Ja, ikke sant? Altså, la vi det bare ligge ned der. Ja, altså, det er jo sånn man bygger industri. Hvem som kan bygge en industri hvis de ved, ja, hvordan blir, altså, du kan ikke bygge en industri hvis du først sier at nei, denne industrien skal ikke vi bygge for at vi kan ikke bygge den. Nei, vi har ikke kompetansen. Ja, altså, men det er jo sånn man skaper arbeidsplasser, og ja, jeg tror nok det vi må importere nok kvalifisert, høykvalifisert arbeidsplasskraft for å få det til. Ja. Men det er jo ikke problem. Husk på Sverige, med hjelp av et kjerneteam på 6 stykk, bygde 12 reaktorer på 15 år. Ikke sant? Mm. Altså, vi kommer jo, når vi bruker 15 år på å bygge Fornebubanen, så kommer vi sikkert til å bruke 30 år, da. La oss si at vi bruker litt mer tid enn alle de andre. Ja. Så da rekker vi jo å utdanne et par gode kull med ingeniører og eksperter før liksom det hele tatt det eneste bygget er liksom kommet opp på søylen sin. Da. Ja, ja, ja. Nei, altså, dette Men altså for å komme i gang, det letteste er å kjøpe et standardisert design og få med opplæring og alt. Mm. Og så begynner vi på driftssiden, og så bygger vi opp kompetansen rundt, akkurat sånn som vi gjorde olje og gass. Altså olje og gass, veksten av olje- og gassindustrien i Norge er et godt eksempel. Mm. Det er bare å gjenta det, men da i forhold til kjernekraft. Så vi snakket om levetid på kjernekraft, 80-100 år, og det er jo sånn, der er det jo vesentlig lavere på vind og solceller. Ja, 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 ja. Det er jo ikke sammenlignbart i det hele tatt. Altså, nå er det et kjernekraftverk i USA som er under behandling for 100 år. Der er flere som har fått 80 år. Nesten alle større kjernekraftverk er bygd for ca. 65-70 år. Og så får de forlengelser hvis de da, ja, investerer og holder det gående vedlikeholdsmessig og unngår sånne franske tilstander i sånne sak. Men hvis du ser på vind, så er jo rotorslitasjen veldig stor. Og jo nærmere du går havet, jo større blir den på grunn av partikler i luften. Altså alltid for salt og små greier, så eroderer leading edgen da på vindrotorene. Mm. Sikkert, det blir jo sagt 25 år, men jeg tviler på det er et eneste anlegg innen vind som er klart å bli 25 år, da, uten å først måtte ha skiftet ut veldig mye. Mm. Solceller, de kan bli mye eldre. Der tror jeg nok at 25 år er høyst reelt. Mm. Vet du noe om solcelleteknologi og sånt? Altså, kan man begynne med selvforsyning til eget hjem hvis man eksempel, alle har solceller på takene sine, for eksempel? Altså, er det et stykke på vei da? Eller? Ja, altså, der har jeg gjort et studie, også publisert i internasjonale fagjournaler, der jeg så på California og sol. Mm. Som dere vet, så er jo California kjørt rullende blackout i mange år. Det er nesten blitt en tradisjon, har jeg sånn her sagt. Og det er jo satset på sol. Og sola er jo sånn da at den er jo mye mer forutsigbar enn vinden, så den er enklere å balansere opp enn vindkraft. Men du må ha sol. Ikke sant? Og på California så er gjennomsnittlig utnyttelsesgrad på året ca. 24% på sol. I Tyskland så tror jeg den ligger på 11%. I Norge så blir den under 10%. Og det vil si da at å putte sol inn i kraftforsyninger blir veldig dyrt. Men det er ikke det samme som å si at det å putte det på private tak og privat bruk er dyrt. Fordi at som en privat kunde så får du da fordelen av å ikke måtte betale så mye nettleie, ikke sant? Det er en god del avgifter du slipper for at du tar det direkte på ditt hus da. Men det som da skjer, som vi da skal være klare over, er at da synker etterspørselen på nettet. Altså på det store nettet som jeg normalt snakker om da. Mm. Og det betyr da at vi må da kjøre opp og ned vannkraft,
vindkraft. Vindkraft er jo veldig vanskelig å kjøre opp og ned, så mest sannsynlig det som kommer til å skje, er at når sola stiger, og du får masse solproduksjon, og du att på til har bra med vind, så får du veldig lite vannkraft. Det som da kommer til å skje er at driftstimene på vannkraften blir lav, så betyr at kostnaderne per time øker, som betyr at vannkraften blir mye dyrere. Det er sånn det henger sammen. Så privatøkonomisk lønnsomt å bruke sol. Jeg har det selv, faktisk, på en liten hytte. Ja, da. Men det er off-grid, bare så det er sagt. Det er hytte uten strømconnection. Jeg bruker solcellepanel pluss noen batteri, og det holder faktisk hytta gående fra mars-april og ut i godt stykke ut i oktober. Hva har du sånn, et par panelovner og litt sånn? Nei, da bruker jeg VH. Ja, det gjør det. Hva bruker du da? Mobillading og... Ja, mobillading, radio og sånne, og lys og litt sånn, og vannpumpe og sånne basic greier. Ja, ikke sant? Ja. Og sånn sett så solkraft har jo et enormt potensial globalt ved å få løfte mange millioner ut av fattigdom. For dette er en skikkelig low entry teknologi på investeringssiden, og de kan fort komme seg opp. Og de er fra land der pålitligheten er lav. Mm. Så de krever ikke strøm 24-7. Mm. Sånn er det. Men i Norge gjør vi det da. Sol i grid i Norge er ikke en god idé. Privatøkonomisk kan det være bra hvis du bor på lokasjoner der du har nok sol. Da. Men det er jo et geografisk spørsmål i Norge. Da. Ja. Ja. Hva tror du, er det fremtiden for sola, er det noe vi bør supplere med ved siden av kjernekraft og vannkraft? Ja, altså hvis vi tenker nå inn i gridden, da har ikke vi hatt inn sol. Men på privat basis, fabrikkbygning og eneboliger og sånne ting, så bør folk gjerne gjøre den vurderingen utifra solsituasjonen der de bor. Da. Mm. Og det er klart, det vil nå tro sånn som på Sørlandet, så kan det sikkert komme opp i en sånn utnyttelsesgrad på kanskje 10-11% kanskje. Og med de alternativkosten de nå har på strøm fra gridden, så kan solkraft være meget lønnsomt. Mm. Men det løser ikke grid-problematikken. Nettopp. Men hva med sånn mindre atomkraftverk? Det er jo liksom mye spennende som skjer på den mikrokraftverkfronten. Ja. Både på sånn at du henter ut energi fra elver, hvis du får tillatelse av kommunen på det, som kan sikre en liten bygd, for eksempel. Det virker jo helt genialt. Og så hvordan er det med det, atomkraftteknologien og sånne små enheter? Da? Ja, det er jo faktisk i Kanada, så er jo Inuit-samfunnet oppe i Isøde, har jeg nær sagt veldig for å få små modulære reaktorer. Og det er jo fordi at de i dag sliter med dieselaggregat og andre løsninger som da ikke kanskje har gått tom for fuel, ikke sant, før båten kommer med forsyninger og sånt. Da. Mm. Og de små modulære reaktorene, bare så det er sagt, da snakker vi om under 300 megawatt, som er jo i norsk sammenheng ganske stort. Hva forsyner det av sånn i en liten bygd, nei, eller? Nei, 300 megawatt, da kan du for eksempel Ålesund, eller Tafjord Kraft i Ålesund, det kunne du produsert like mye strøm med 120 megawatts reaktor, som hele Tafjord Kraft, det vil si 1 terawatt-time i året. Okay. Så med 300 megawatt så produserer du 2,5-3 terawatt-time i året. Men det er da klassifisert som lite. Ja. Ja. Men det er mange interessante løsninger ned på 100 megawatt, 50 megawatt og sånt. Jeg så nå blant annet Dow Chemicals, som er et stort industrikonsern i USA, eller egentlig globalt, og inngått avtale med X-Energy på å få på plass en pebble bed reaktor som da skal gi deg direkte industrivarme. Altså ikke lage strøm, men bare varme, termisk energi som de skal bruke direkte inn i anlegget. Og det er jo en reaktor som har, hvis jeg husker rett nå, 60 års levetid, og kontinuerlig drift, og den følger lasten også. Mm. Det gir ikke dagens store kjernekraftverk, for at altså, nå har jeg folk på LinkedIn fra Frankrike som sier at jeg kan rampe anlegget der nede med 5% i minuttet. Men det kjører med en god del vedlikeholdsproblematikk
og en del andre ting, slik at det gjør ikke det. Slik at for praktiske formål så bruker han å si da at det gir såkalt baseload, altså det ligger og produserer jamt hele tiden. Mm. Mens den nye kjernekraftsteknologien som noen er utvikling, den følger lasten. Så det kan gå opp og ned og... Ja. Kan vi se for oss sånn en gang i fremtiden at vi har en koffert hver med litt kjernekraft? Ja. Ja, men er det en liten sånn Elon Musk, hvis det kommer en sånn atomkraftens Elon Musk inn der og bare sånn, da skal alle få litt atomkraft til sånn mikrokraftverk hjemme. Ja, nei, jeg så jo den siste Terminator-filmen, og der var en sånn der augmented skeleton på en person. Ja. Og den var da drevet av en sånn thorium-mikroreaktor, og den var omtrent så stor som en flaske her da. Dit tviler jeg på ved kjøen, for det er noe med forhold med volym og overflate på reaktorer i forhold til stråling, og du må klare å holde reaksjonene gående. Men for all del, altså, det er mye som var sagt som ikke går, som noen år senere viser seg å være fullstendig mulig. Da. Altså, vi har gått fra Alan Turing sin maskin til... En klokke som er like sterk som en iPhone, ja, på, hva blir det, 60 år, 70 år? Ja. Så why not? Ja. Neida, så det skal absolutt ikke si at det er ikke umulig. Ja. Men med dagens teknologi så er vi ned på sånne reaktorer som du kan få inn i rommet her. Ja, men jeg har plass, ja. Ja da, og for seg sånn, den har du drevet hele Fornebu her. Ja, altså, det er litt sånn energipimp ut på Fornebu her, ja, det har vært sånn fin biinntekt det. Og jeg tenkte du hadde så mye podcast, jeg hadde en podcast i uka, eller noe måtte kanskje. Ikke overbedre meg. Hva med thorium, det er også en sånn spennende ting som også der, for oss dødelige, vi ser bare sånn at det slenges rundt her og der. Thorium er fremtiden, Kina satser på thorium. Ja. Thorium er ditt, thorium er datt. Hva er thorium? Ja, altså, hva det er? Det er jo et veldig lavt radioaktivt stoff med veldig lang halveringstid. Jeg tror det er vel nærmere 14 milliarder år. Hmm. Og det gjør at du kan ta en thoriumklump, eller kule, hold i handa di. Ja. Du kan gå med i bukselommet i hele livet uten at det gjør noe. Yes. Men fordi den stråler veldig lite, da, så klarer ikke den på egen hånd å sette i gang en kjernereaksjon. Så derfor så må den først bli bestrålt. Og da er den billigste måten å gjøre på, det er å bruke uran-235. Da vil thoriumen gå over til uran-233. Og uran-233 er et veldig godt drivstoff. Mm. For å få dine kjeder der til å funke, så viser det seg at det beste er å gjøre det i en oppløst reaktor, altså en kjemisk reaktor, type saltsmeltereaktor. Mm. Når du har thoriumen i faste staver, så er det, ja, det var gjort i Tyskland, og resultatet var ikke så veldig bra, og du får en del høyradioaktivt avfall etter den, som du ikke får hvis du kjører den i saltsmelter. Mm. Men dette illustrerer egentlig at om det er thorium eller uran, det er, for meg spiller det ingen rolle, for å være helt ærlig. Det som betyr noe er reaktordesign. Og det er det som er interessant da. Og reaktordesign må da diktere fueltypen. Det er der vi må gå. Ikke først begynne med at vi skal på dødelig bruke thorium, og så skal vi prøve å finne noe som passer det, tenker jeg. Mm. Men er thorium liksom noe som på at skeptikerne liker litt? Sånn type naturvernerne kan like, og det er sånn, ja, dette her. Det tror jeg nok, og det er jo fordi at uran har jo fått et forferdelig dårlig rykte. Ja. Men fakta er jo at 0,71% av naturlig uran, det er det vi snakker om som er farlig da, uran-235. Så det er 99,23%, altså det vil si uran-238, som er det aller meste, det er også lavstråle, sånn som thorium, eller stråler litt mer enn thorium, for det er en kortere halveringstid. Mm. Men den også er såpass, skal vi si, lite aktiv at du må nødt til å bestråler den først for at den skal reagere. Så da sier vi at det er såkalt fertile stoff. Så slik at du har thoriumen og uran-238 er fertile, mens uran-235 er fissil. Altså stråler veldig godt direkte. Mm. Og da er det enkleste å bruke uran-235 til å sette i gang disse to andre. Men da er vi igjen over på reaktordesign. Hvordan du skal gjøre dette rent praktisk. Ja. Ja. Det er liksom steg 3, 4, 5 når du først har... Først må man få til liksom at man kan bygge disse reaktorene i Norge, og så kan man begynne å designe. Ja. Og jeg tror for Norge sin vei inn i det vil være å kjøpe noe ferdig.
Ja, komponenter. Nei, hele anlegget, sånn som det er gjort i Dubai, kjøpt sørkoreansk APR-1450-reaktor. Kjøper det som sånn postorderkatalog nesten, da? Bare plukker sånn, nei. Som ferdig hus? Liksom. Nei, det, kommer, det blir satt opp alt, så klart. Men en annen mulighet er jo så klart GE Hitachi sin BVRX, en 300 megawatts-reaktor. Den er jo mye mindre og kanskje lettere å ta unna energien fra da, enn den på 1450. Da. Men sånne typer reaktorer for å komme i gang. Og så, da får vi bygd opp et miljø, og med et miljø kan vi også bli med på å utvikle nye reaktordesign. Og da snakker vi over på fjerde generasjon reaktorer, som er da reaktorer som er de er passivt sikre, og summetar er også inherent safe. Blir litt vanskelig på norsk. Men en som er inherent safe, eller innebygd sikker, sånn som for eksempel en saltsmeltereaktor, den kviler på høy temperatur, på 800-900 grader. Og når du begynner å bruke den, trekker ut energi, så synker faktisk temperaturen. Og da gir den på for å holde seg varm, har jeg snart sagt. Men saltet, det koker ikke før på 1400 eller 1500 grader. Det vil si at du har en stor, stor sikkerhetsmargin mellom den høyeste driftstemperaturen på reaktoren og koking. Og det betyr at det kan faktisk aldri gå gale. Det er like sikkert som gravitasjon. Altså, det er såkalt inherent safe. Ja. Så det er det aller, aller beste. Disse reaktorene som er passive safe, da er de også gjerne basert fysisk faktisk på gravitasjonskrefter. Men hele reaktordesign i seg selv er da bygd opp av komponenter som er da passivt sikre, som også er kjempebra. Da. Mm. Dagens, de, hva skal jeg si, sånn som Tjernobyl-reaktoren, for å ta den dårligste som finnes, da, og som ingen har bygd siden, ja, jeg tror det var bygd på 60-tallet av russen, hvis jeg husker rett. Ja. Det er jo sånn du må aktivt styre. Så det er det vi virkelig vil unngå. Og de hadde jo arbeidet til designfeil, da, så det var jo en dårlig blanding. Så designfeil pluss to operatørfeil, og så fikk du den ulykka. Det ser man i den Tjernobyl-serien også, på det enorme kontrollpanelet der, hvor de kjefter på hverandre og det. Ja. Det er mye manuell ratting. Ja, ja, ja. En saltsmeltereaktor, der har du til og med en isplugg i bunnen. Så hvis du kutter strømmen på den, så renner hele sulamitten ut, og så stopper den. Ja. Ser du mye spennende på nye innovasjoner? Er det hele tiden liksom type ting med billigere og billigere å bygge? At det kan bli mer og mer effektivt? Og så er det bare sånn sky is the limit? Ja, altså det er jo, innovasjonene går jo i flere retninger. Og, du har så klart effektivitet, altså det vi kaller burn-up, som altså er forholdet mellom hvor mye materie du har fisert, kan det bli på norsk da? I kontra inputen. På en vanlig reaktor så er den bare 0,49%. På den enkleste saltsmeltereaktoren så er den 13%. Så den er med andre 27 ganger mer effektiv i bruken av fissilt materiale, fissilt og fertilt materiale, enn dagens lettvannsreaktorer. Den saltsmeltereaktoren som Bill Gates og Warren Buffett, som da eier TerraPower, holder på å utvikle, hvis jeg husker rett, så blir den cirka 50, plass mellom 40 og 50 ganger mer effektiv enn dagens kjernekraftverk. Yes. Ikke prosent, men ganger. Det er jo helt sinnssykt. Det er helt enormt. Og når du da vet at i 1 kilo uran så er det 3 millioner ganger mer energi enn i 1 kilo kull. Ja. Ikke sant? Så er jo dette egentlig ganske åpenbart at vi bør sette kreftene våre inn på å hente ut maks av denne der energien i uran og thorium. Og uran blir jo sett på som noe stygt, bare for å forklare det. Vi har masse uran langs den norske kysten i havet. Mm. Der er ca. 4,6 milliarder tonn uran i havet. Og der blir det nå forsket veldig seriøst, både Japan, USA og Kina, på å hente uran direkte ut av havet. Da slipper du til og med gruvedrift. Mm. Fantastisk bra. Ja. Men det, igjen da, dette er jo et stort spørsmål.
hvorfor gjør vi ikke bare det her? Altså, hva er det du møter på liksom, av motstand? Er det mye debatter og mye sånn frem og tilbake, altså, ja, diskusjoner og sånt? Hva er det? Nei, det er disse tre poengene som du der tok opp du også. Det er ofte det er kost, ja. Tid og kompetanse. Ja. Det er ofte det som kommer da. Men som sagt, jeg er overhovedet ikke enig i de type syner der. Da. Det er jo helt utrolig at vi som står for sånn veldig skumle tilstander i Europa og energikrise, og så har vi en høyteknologisk utprøvd løsning. Ja. Som på en måte det eneste er spørsmål, det er ikke penger, men tid. Vi har jo åpenbart, altså, Tyskland har brukt 5000 milliarder på fornybar. Altså, det er ikke pengene du står på, det er jo vilje og initiativ, og ja. hvem er det som trekker i trådene her, som vil ha disse vindstasjonene, og hvem er det som vil ha sol, ikke sant? Det er jo... Ja, nei, altså, der du har en høy andel renewable energy, og da mener jeg sol og vind, i en grid, så skjer det alltid to ting. Det er alltid, bokstavlig talt. Da synker grossistprisene, altså inntjeningen til kraftprodusentene, og så stiger sluttkundepriserne. Det er det som skjer alltid. Ja. Der er, så vidt meg bekjent, ingen grid i verden som er unngått den der. Og forskjellen mellom disse to der nå er systemkostnaderne. Og det som ligger og driver systemkostnaderne er da flere faktorer. Det ene er så klart som Vaclav Smil tok opp når det gjelder Tyskland. Du dublerer kapasiteten til systemet. Men att på til, gass er jo hovedbalansekraft til både sol- og vindkraft globalt, i hvert fall i 26 OECD-land som jeg har sett data på. Mm. Og gass koster penger. Og det ser vi veldig godt nå. Da får du en veldig dyr balansekraft for å sikre at dette funker. Mm. Og det også driver opp kostnaderne. Og alt dette, summen av alt dette her, det koster veldig mye. Selv om da prisen per kilowatt som kommer ut fra vindkraftanlegget isolert sett, den kan være veldig billig. Ja. For meg kan den være gratis, faktisk. Jeg har ikke ville hatt det. Fordi at det kommer så mye andre kostnader i tillegg. Mm. Altså, hvem av oss som ville hatt et mobilabonnement som funket når vinden blåste? Mm. Altså, det kunne gitt det til meg gratis. Jeg har ikke ville hatt det. Jeg ville heller betale litt mer og få noe som funket 24-7. Ja. Det er så enkelt, altså. Ja. Og det interessante det med gass, det at det brukes så mye til oppvarming, og den type at man bruker vel gassen også veldig feil. Mm. Måten Europa liksom har installert, og har gjort det avhengig av gassen, og at man har liksom lagd infrastruktur som på en måte, det er veldig lav utnyttelsesgrad av gass til den type ting, er det ikke det? Jo, det er jo egentlig helt håpløst. Det burde ha vært godt å brukt varmepumpe og varmeveksler og gjort det på en helt annen måte. Så det har fått veldig mye mer igjen for den gassen som i dag bare brennes, faktisk. Mm. For enten som oppvarming eller noe sånt. Ja. Hva er den beste tingen å bruke gass på? Ja, det var et godt spørsmål. Det er klart, det er en stor fordel med gassturbiner, at de reagerer veldig hurtig, slik at til såkalt peak shaving, så er jo gass veldig bra. Men der kan du også se for det større gridbatteri, da. Som tar akkurat disse pikene, at vi der bruker batteri for å ta det vekk, slik at du slipper å rempe opp. Men likevel så vil jo gass fort kunne ta sånne små variasjoner, altså snakke om en halvtime, time, ikke sant? Alternativet er at du er nødt til å ha en gridreserve i bakgrunnen der det ligger anlegg og går hele tiden, for så blir koblet inn og ut for å tette alle disse hølene her i etterspørselen. Mm. Men med et batteri så kan du smoothe dette ut, i hvert fall noe, og med gassturbiner kan du lage det enda flatere, og resten kan du ta da med vann og kjernekraft. Mm. Ja. Da har du... Du er ikke fullstendig fossilfritt, men du er så fossilfritt som det er realistisk å få til på den tidshorisonten vi ser teknologien nå i hvert fall. Mm. Men hva er det som driver deg opp i alt det her? Hva er det som driver deg til å holde på å skrive, debattere? Ja, nei, altså, jeg har jo jobbet i industrien i mange år. Jeg har hatt en del lederstillinger der. Begynte på NTNU nå i 2020.
Og jeg har jo alltid vært skrudd sammen sånn at når jeg hører ting som ikke er fornuftig, så har jeg et behov for å si fra. Mm. Og nå er jo på mange måter, jeg ser det som min jobb som akademiker nå da, å bli en del av den debatten der da. Vi akademikere, vi har jo ikke egen interesse i det her. Altså, jeg har ikke eierandeler i noen kjernekraftsanlegg eller noe vind eller noe vatten, ikke sant? Så vi må jo prøve å se det for det er, og si det vi mener, bli en del av samfunnsdebatten. Jeg ser på dette faktisk som en plikt. Men jeg liker det også. Jeg får mange gode tilbakemeldinger fra folk, og det er veldig kjekt da. For av og til så får du enkelte tilbakemeldinger som er ganske, hva skal jeg si, jeg vil si useriøse da. Altså tilbakemeldinger som går på person og ikke på sak. Ja. Ja. Det får han av og til da. Ja, ok. Yes. Jeg ser når du driver med noe så på en måte faktabasert som det her, ja. Så er det sånn. Ja. Men hva er det de bunner ned i? At du... Nei, det er noe... Det høres jo veldig merkelig ut. Ja, noen påstår at jeg har ikke kompetanse til å uttale meg om dette her, og det er jo sånne ting, og noen beskylder meg for å være lobbyist, og ja, det er sånne ting da. Hvem skal du være lobbyist for da? Nei, det vet ikke jeg da, for jeg har jo ikke noen norske kjernekraftsverk å lobbyere for, og... Så, men det skal nå sies nå da, nå har vi fått penger til et forskningsprosjekt av Norges forskningsråd. Så der, det prosjektet skal vi da jobbe fram videre. Og det er klart, på et eller annet tidspunkt, hvis vi får til noe som kan bli kommersielt levedyktig, så må jeg jo da selvsagt se meg selv i speil i forhold til det å være upartisk. Ja. Så du har ikke noen cabin cruiser enda, altså? Nei. Med dagens politikk i Norge så ser det ut at det kan bli et godt stykke opp og frem da. Ja. Jeg tenker en verre lobbyist med respekt for seg selv må jo ha noen sånn ordentlig, sånn, en helvete svær bil eller en enorm båt eller et eller annet sånt. Tenker jeg da i min stille sin. Det er jo interessant da, men det er jo... Du er jo allerede veldig til stede på Facebook, og mange som vet hvem du er og sånt, og du får jo jevnlig med tilbakemelding, men det er jo gjerne sånne gjester som ikke har vært her, eller som har vært her, men ikke er så eksponert fra før, de opplever jo en sånn veldig rush av meldinger etter å ha vært her, fordi folk vil snakke og støtte og vite mer og den type ting og sånt også. Der. Så til de som ble tent på å vite mer og ta liksom den podcasten et steg videre, altså, så er det jo da den her... Du har en privat Facebook hvor du poster ting, og så har du en da også. Så hva heter den Facebook-pagen din igjen? Jan Emnes og innlegg og kommentarer. Det er jo der jeg nå legger ut alt sånn som jeg har med min jobb da, så prøver jeg å ha min private til private ting da. Ja. Du har den private også, jeg skulle bare si... Og LinkedIn ikke minst da, der er også... Det skjer ting på LinkedIn også, Ja. Der har jeg mange diskusjoner med folk internasjonalt. Da. Så, ja, det funker. Ja. Men er det et sted som du synes er bra? Ja, altså, det jeg ser er at på LinkedIn så når jeg tak i mer internasjonalt, og vi diskuterer sånn, mens på Facebook er det litt mer nasjonalt. Mm. Og begge kanalene er gode, synes jeg. Ja. Hei, nå fant jeg den. Den heter Innlegg og kommentarer, Jan M. Blemsvåg. Så hvis man søker på navnet ditt, så kommer man bare inn på privatprofilen din. Gjør han det? Ja, så hvis du skriver innlegg og kommentarer, så får du den søkt opp da. Ja. Kanskje du burde omtitulere den siden din. Kanskje du skulle ha snudd på den? Jeg tror det hadde vært veldig lurt. Da tror jeg du hadde fått veldig mange flere inn her. Du er jo ganske mange hundre her inne allerede. Ja. Men det hadde jo eksplodert. Det er ikke så lett å finne sånn at man skal søke opp innlegg og kommentarer. Nei, det er Switch den, der har jo en godt poeng. Har jo 10.000 følgere i løpet av en uke. Så det er i hvert fall det må folk gå inn og trykke på og følge og sånt, og så er det andre, er det noen ting vi på en måte ikke har pratet om som du tenker sånn, faen, dette her må vi jo snakke om i dag. Er det noe, kunne vi sikkert snakket i timesvis, men ja, det er klart, jeg skriver mye om altså, min innfallsvinkel inn i dette her er jo en teknoøkonomisk innfallsvinkel. Altså, jeg har jo master- og doktorgrad fra Georgia Tech innenfor livsløpsanalyse, økonomiske
de skriver bøker som jeg kan finne på Amazon, da, men det noe veldig sånn tørr litteratur. Da. Men poenget at dette sånn som jeg jobber med hele veien, og det som var min innfallsvinkel inn i dette her. Mm. Og når du da ser regnestykket som presenterer en kostnad, og så setter jeg systemgrenser rundt en del av systemet, så skjønner alle som kan noe om life cycle costing at dette er helt feil. Og sånn jeg begynte da. Mm. Og begynte å skrive om dette her. Og etter hvert så har jeg sett at måten LCOE, altså levelized cost of energy-tallet, som blir brukt rundt omkring, det nesten feil. Det aller, aller fleste feil. Men får du kontakt av politikere og sånt også, som liksom snakker med deg eller vite mer? Eller? Ja, da, det forekommer det. Ja. Ja. Men hvilke partier er det? FRP, eller? Ja, nei, faktisk begge. På begge sider. Altså, FRP på og også en del høyre politikere. Mm. Ja. Men så Rødt, SV, KrF, ja. Venstre. Ja. Det er liv i Høyre ennå. Altså Ja, for å si sånn, grasrota i Høyre tror jeg er veldig uenig med ledelsen. Det er for mitt inntrykk. Ja, det tror jeg også. Altså. Ja, er, ja. Jeg håper jo, som tidligere Høyre-velger, at det kommer et litt sånt, at det kommer et bit mer konservativt parti igjen. Da. Ja, og i hvert fall faktabasert. Faktabasert er vel det minste ja. Man kan be om. Ja, ikke sant? Og det, altså, vi skal jo gjøre noe da en energiomstilling i forhold til den, og det må vi uansett. Mm. Faktisk fordi at vi legger på verden 80 millioner innbyggere hvert år i verden. Ja. Sikkert at om du tenker på dette som en klimatype policy, eller ren og skjær energipolicy, så er det helt klart at en omstilling må til uansett. Og la oss i hvert fall da begynne med å diskutere fakta, og legge ideologien på siden, og så se hva som funker og hva som ikke funker. Og da tror jeg vi kan komme til en mye bedre løsning, veldig mye fortere, veldig billigere for alle. Mm. Og det er klart, min store frykt oppi dette her er at vi mister store pensjonsmidler, som nå blir feilinvestert. Ah. Og så ja, forsvinner det. Men, ja, men er det de midlene vi bruker til å altså for de blir investert i firmaer som på en måte, ja, riktig. Stemmer. Ja. At de, hvis de går til helvete, ja. så går det direkte utover. Du ser nå, danske pensjonskasse så jeg her i Jyllandsposten i fjor, den selger jo seg ut av vind. Ja. Et dårlig resultat. Mm. Ikke sant? Så det som har vært utfordringen, tror jeg, med kjernekraft sånn sett, det har vært det at fordi det er så lang levetid, at de som er driftere har på mange måter ikke hatt noe innovasjonsincitament, for at du sitter jo på en pengemaskin som skal leve kanskje i ut de karriere og ut neste manns i karriere eller kvinne, ikke sant? Og da blir liksom ikke incitament å tenke nytt. Mm. Men dette er veldig endret nå, så jeg tror han kan få til veldig mye og skape masse ren energi, sier at vi kan løse disse 80 millionene i året type utfordringer fremover. Ja, men jeg sitter som et stort spørsmålstegn. Altså, selvfølgelig klokere til episoden her, men også sånt spørsmålstegn i at hva er det vi venter på, hva er det tyskerne har drevet med, og hva er det Europa holder på med? Altså, hva er disse prinsippene vi har mot at det kan... La oss si faktisk, altså sånn teoretisk sett, eller hypotetisk sett, at et kjernekraftverk gikk til helvete da, i en region et eller annet sted, så er det fælt å si det, men det er jo fortsatt verdt det, hvis man har da så mange velfungerende kraftverk. Så. Ja, altså, som vi sa tidligere, alle teknologier har sin risikoelement, alle teknologier har hatt sin ulykke. Sånn er det bare. Hvis folk skal vente til vi har noe som er fullstendig uten risiko, da må vi legge ned alt vi har først. Ja. Kan begynne med det da, og så kan vi snakke. Slik at dette handler om å ta en overveid risiko, og med de enormt strenge kraver du har innenfor kjernekraftsindustrien i dag, det er ingen andre industrier som har sånne krav. Og da kan ikke andre skjønne at vi som er da et oppegående land, sammen med andre oppegående land, og da mener jeg oppegående i den forstand at vi har infrastruktur, vi har bygd opp en sektor, undervisning, universitetssektor og alle mulige sånne ting. Mm. Vi bør jo gå foran her. Ja. Mens det jeg ser nå er jo faktisk, hvor det var i går, tror jeg så det var 6 afrikanske land som vurderer kjernekraft. Sier man det?
helt fantastisk. Ja. Og de har jo ikke den infrastrukturen som vi har. De har ikke midlene vi har. Likevel så gjør de det. Det er vel toppen av alt, at hele Afrika er bygd ut med kjernekraft før vi helt tatt begynner å vurdere det. Nå er det vel trygt. Det blir litt rart. Og det er klart, i Afrika så er det en kjempebra solkilde også, slik at der kan du se for deg en solkjernekraftgrid, der du kjører sola på dagen, så kjører du sakte ned kjernekraften, og så når sola begynner å gå ned, så kjører du opp igjen. Mm. Sammen med de landene som har vannkraft. Og, ja. Så det kan bli veldig bra. Og sånn sett så er jo kanskje, også hvis du ser på supply chain på kjernekraft, så er jo den veldig bra. Det er stål, betong, ting som er fullstendig tilgjengelig. Mens med sol og vind, så er det 95% går via Kina. Ja. Faktisk. Da snakker jeg om de rare earth elements og sjeldne metall og alt det der. Det betyr at for en sikkerhetspolitisk vinkel også, så er jo fornybar energi langt, langt, langt mye mer risikabelt enn egentlig noe annet. Og når vi nå ser situasjonen her i Europa, hva det betyr å sitte med alt for mange aksjer i feil regimer, i sånn her sagt, på gass, så burde jo dette kanskje få oss til å tenke når vi ser alle andre faktorer også i tillegg. Da. Ja, definitivt. Men det... Ja. Altså, argumentene er så mange. Ja, det er så frustrerende her, at det skal være så vanskelig. Men det, altså, med forbehold om at det er ting som er vanskelig, som ikke jeg vet om, selvfølgelig. Ja. Men dette her, det er ting du også har tenkt på. Jeg vil si den største ulempen med kjernekraft, for å ta det sånn som jeg ser det, fra mitt bord, det er utviklingstiden det tar på grunn av ekstremt strenge krav. Ja. Det betyr at det går ikke an å hive seg rundt det, sånn her sagt, og finne på noe og teste ut. Og det betyr at kapitalen som skal til for å kjøre dine utviklinger er lengre enn på omtrent det meste andre type energiformer. Det er den største ulempen, sånn som jeg ser det. Men nå er det allerede begynt å holde på i mange år. Altså, du nevnte jo Kina. Kina har jo nå en liten thoriumbasert saltsmeltreaktor under testing. En liten fante på 2 megawatt. Ja. Hvis dette fungerer som de da håper på, så ser de for seg å ha kommersielle anlegg på rundt 370 megawatt klar før 2030. Ja. Og det er ikke gale, tenker jeg. Da har han altså anlegg som er basert på helt vanlig material som du finner i enorme kvanta rundt omkring på jorda. Og som sagt, i Norge vi har thorium på land, og vi har masse uran i havet rundt oss. Så det, nei, for meg dette er en ganske åpenbar valg da. Ja. For de som har lyst til å fordype seg enda mer i kjernekraft og hvordan det fungerer og sånt også, og det snakket vi litt i forkant, at det er derfor vi ikke har snakket så mye om det tekniske i dag, og du er vel ingeniør også. Så, ja da, kjører min fra engineering-siden. Ja. Nettopp. Så da, jeg har jo hatt en podcast for, når var det da? For et halvt år siden med Sunniva Rose, så da snakker vi mye mer teknisk om dette med hvordan kjernekraft og hvordan liksom, reaksjonene og hvordan ting fungerer, så hvis du synes det er spennende og interessant, så anbefaler jeg vel å sjekke ut den Sunniva Rose-episoden fra litt bak fra arkivet. Det er ikke så vanskelig å finne. Så da har man et godt grunnlag for å sette seg rundt en middag eller med familien og virkelig bare banke neven i bordet og si hør nå her. Det vi folket tror jeg som må på mange måter drive det her fremover, for at jeg ser ikke noen retning fra sentralledelse. Altså når vi kan gå ut og du nevnte selv elektrifisering av sokken i den situasjonen vi nå er. Folk flest merkelig. Vet jo ikke hva det innebærer, altså hva som foregår og til hva vi holder på med, for det er komplisert. Så dekkes det over på en måte at dette er miljøvennlig riktig, og dette skal... Ja. Så, ok, men da stoler vi på det da, at det er sikkert noe lurt som foregår med den her. Men det er veldig bra at personer som deg har lyst til å komme hit og forklare
å snakke. Du er ikke bare her for en særen i Oslo, er det det? Nei da, jeg skal holde innlegg i kveld på, hos Vitenskapsakademiet, Norsk ja. Teknisk Vitenskapsakademi. Ja. Snakke om kjernekraft da. Ja. Så da, og jeg snakker jo aller mest om fjerde generasjons kjernekraft. Jeg regner med jo Sunniva når hun var her, snakket om lettvannsreaktorer, trykkvannsreaktorer, kokereaktorer og sånne. Jeg sier ja, for jeg hører at dette er satt. Ja. Med min hukommelse, så jeg må høre ting to ganger, for det sitter jeg. Så jeg burde egentlig vært utlært på det, men... Ja, nei, så det, og det er jo et enormt spekter med sånne reaktorer, og det er det du, når du begynner først å sette det inn i alt det, og se alle disse spennende løsningene. Og jeg er jo i kontakt med et firma som utvikler en flytende blybasert reaktor, men som også ikke går på, men ikke er bygd av stål, men av keramikk, ønsker jeg. Ja. Og det er jo en fantastisk idé hvis den får den gjennom sikkerhetsmessig. For fordelen da er at bly kan du kjøre helt opp i 2,500 grader eller noe sånt. Og hvis du har keramikk da, så får ikke du problem med at material og sånn smelter. Mm. Så du får jo en enorm termodynamisk effektivitet på en sånn type reaktor. Men dette er på konseptstadiet, så la oss si, noe sånt er vel ikke tilgjengelig før om kanskje 20-30 år da. Ja. Men i mellomtiden så er vi andre så vanlige blykjølte reaktorer. Og der har vi med det prosjektet Nyproship som vi nå har fått finansiering til. Lead Cold i Sverige med Janne Valenius er med der med sånn type reaktor. Og der skal vi se på den, og vi skal se på en saltsmeltereaktor, og vi skal se på en heliumgasskjølt reaktor. Og så skal vi gjøre vurdering på hvilke av disse tre typer designer der som egner seg best til vårt formål. Da. Ja, og det er i norsk... Det er snakk om framdrift på store skip, faktisk. Ok, er det det? Ja. Mm. Det er ikke norske forhold, det er ikke for norsk kraftproduksjon først og fremst dere forstår. Nei. Det er store skip, og store skip er det veldig mange av. Og jeg kan jo nevne det at hvis du tenker containerskip og kjører fra Shanghai til Amsterdam tur-retur, i ett år, så vil, hvis du skulle kjørt på grønn ammoniak, så vil det skipet kreve ca. 2,2 terawatt-timer med energi. Mm. Da har du 80% oppetid på det skipet, altså det ligger 20% i havn og 80% i steam. Ja. Så har jeg fått høre at enkelte mener 80 er litt høyt, men da sier bare halv ved da, sier 40 da. Mm. Likevel må du ha 1,1 terawatt-time. Det vil si all norsk vindkraftproduksjon har nok fuel til, la oss si, 9 sånne skip da. Mm. Der er 580 sånne skip globalt. Det er, de må faktisk ha kvart av, en plass mellom kvart og halve totale europeiske kraftproduksjon. Skal disse 580 skipa gå på grønn ammoniak. Yes. Og da skjønner alle at dette, det går ikke. Mm. Nei, fullstendig urealistisk. Og det er bare 580, så kommer alle store cruiseskip, store tankskip, store bulkere, spesialskip. Ja. You name it. Ja. Og dette sier litt om hvor krevende dine energiomstillinger er da. Og det er da jeg mener at det å gå til torg, så da med, ja, jeg må nesten kalle det middelalderteknologi, det er ikke sånn vi kjører oss fremover. Jeg er helt enig. Altså, Vaclav Smil sier det veldig godt. Opp under hele menneskehetens historie så har vi gått fra stadig økende og økende energitetthet. Mm. Vi begynte ikke med kull fordi vi gikk tom for treverk. Vi begynte ikke med olje fordi vi gikk tom for kull. Det var fordi det var mer effektivt. Ja. Og det neste trinnet nå, det er ikke å gå tilbake. Langt tilbake. Mm. Det er faktisk å gå videre. Og der er fisjonskraft da, som er det neste, altså kjernekraft. Og trinnet etter der igjen ser vi fusjon, som er da, blir jo jobbet med nå blant annet i Frankrike og mange andre land. Da. Men det er veldig krevende å gå opp i veldig høye temperaturer, og, så det er et godt stykke opp og frem. Kan du tenke deg, når vi sitter på gamlehjemmet der, så tenk, hvor langt teknologien har kommet av da? Ja, helt klart. Spesielt hvis vi begynner å satse nå. Ja, hvis vi begynner å satse nå. Ja. Men da er det ikke noen penger igjen til eldresatsningen, så da sitter vi der og spiser noen gamle, dårlige baguetter og fryser på rommene våre. Ja. Ja, det er da vi må ha med oss en liten reaktor. Ja, det har vært jævla kjekt. Jeg må si tusen takk for praten og lykke til selv takk. I foredrag i Oslo i kveld. Og så
Vi har jo en fast greie nå i den podcasten her, som jo da sponset av et selskap som holder til ute i Sandvika her, som heter Comfy Balls. Oh, ja, ja. Ja, okay. Så de gjør at hver eneste gjest går jo ikke tomhent herfra, så det skal du også få med deg. Altså, alle forskere må jo ha et solid undertøy så, for å komme seg inn med arbeidsdagen ja, på en behagelig sant. Måte. Ja, så klart. Da får du med deg en Comfy Balls-bokser på vei hjem. Ja, så her, ja. Så da, har du, ja. Kan du teste den ut. Du har vel med deg en liten reisekoffert, så da kan du... Ja, da, ja. Ja, men det er jo sant det... Så får du gi den til en yngre generasjon hvis det var i feil format. Ja, ja, ja. Hei, Strålle, tusen takk for praten. Yes, tusen takk skal du ha.